Hei og velkommen til Learn. 1500 læringshistorier fra de beste fremtidstenkerne og skaperne. På learn.tech kan du lytte, se eller lese alt innhold gratis, men registrer deg for å få tilgang til personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer. Hei og velkommen til dette webinaret vårt, Erna Solberg. Hyggelig å være med. Veldig hyggelig å få lov til å snakke med deg igjen, og jeg har egentlig savnet det, ikke bare å få lov til å snakke med deg, men å få lov til å høre deg snakke om satsningsviljen. Mm. Og jeg tror at dette året som vi går inn i nå kommer til å kreve ganske mye satsningsvilje, og samtidig så tror jeg at vi kommer til å bli litt overrumplet av dårlig sikte og stormer som står i kø. Så i dette kristallkule-webinaret, samtalen vår, så har jeg håp om at vi to skal se litt grann på året som kommer, og komme med noen kanskje konstruktive ideer på hva er det viktigste vi bør gjøre nå. Det høres interessant ut. Få se om vi klarer det da. Ja, få se om vi klarer det. Vi er i begynnelsen av 2023 nå. Inflasjonen, høyere enn det den har vært på veldig lenge. Renta høyere enn det de fleste av oss husker. Strømpriser, krig i Ukraina, og på toppen av alt dette her, en historisk varm vinter i Europa som gjør det synlig for de fleste at det skjer noe der ute når det gjelder klima. Det er lett å si at det er alt for mange ting å løse på en gang, så la oss bare prøve å komme oss gjennom dette her. Bak dette her, tror jeg, ligger en stor endringskraft drevet av teknologi, og etter hvert av klima også. Mm. Og du har en unik erfaring i dette her med å prioritere i ekstremt komplekse landskap. Hva er det viktigste du ser for deg? Det viktigste er jo at det vi gjør på kort sikt må henge sammen med det vi må gjøre på lang sikt. Og det tenker jeg liksom, det er et mantra litt for meg. Det gjorde vi når vi holdt på med pandemien, sant? På kort sikt så skulle vi redde bedrifter. På lang sikt så måtte vi sørge for at ikke omstillingen til det grønne skiftet stoppet opp. Det er veldig lett når du kommer i en krise at bedriftene tenker nå skal vi inn til core aktiviteten vår, så skal vi sørge for at liksom, vi har en bunnlinje vi kan leve av, og så skal vi ikke utvikle oss så mye, for det har vi ikke råd til. Så noen av de tingene vi gjorde da var jo å etablere dette som en grønn plattform for å bidra til å hjelpe bedriftene videre i møte med det grønne skiftet, men vi gjorde også tok over litt av forsknings- og utviklingsregningen deres på fellesprosjekter mellom forskningsinstitutter og bedrifter. Vi gjorde en del ting av den typen som var viktig, at vi holdt det perspektivet med oss, og det tror jeg er viktig å gjøre nå også. Det viktige som skjer er jo at vi er i en situasjon hvor det er veldig mye utenfor Norge som påvirker oss. Og da må vi passe på at vi, med det vi gjør hjemme, ikke skaper ekstra mye uro. Og nå tror jeg at noe av den uroen regjeringen skapte i høst med sitt budsjett på skatt og avgift og sånn, som stoppet mange investeringer og sånn, forhåpentligvis så finner man løsninger i løpet av våren som gjør at man vet i hvilket lende man skal på en måte utvikle seg videre. Men for eksempel en næring som, altså jeg begynte høsten med blant annet å besøke teknologibedriftene knyttet til oppdrettsnæringen, alle de som jobber med rundt det, kjempeoptimisme, sant? Tre måneder senere så var det permitteringer og liten optimisme, men det håper jeg vi kommer tilbake til, for Norge har noen naturgitte fortrinn, og vi har noen kunnskapsutviklet til fortrinn. Vi har naturgitt i forhold til sjøen, men oppdrettsnæringen er jo en kunnskapsnæring, biologisk kunnskap, sant? Og det skal vi utvikle videre. Vi har energi fra olje og gass, sant? Som er selvfølgelig en naturutvinningsnæring, men det er også en kunnskapsnæring. Og så har vi jo, det vi må huske hele tiden for Norge, er at vi kommer til å få mindre aktivitet sånn om 5-6 år i en næring som er veldig lønnsom, nemlig olje- og gassnæringen. Og så trenger vi å fylle inn med aktivitet i næringer som kan bidra til å opprettholde velferden vår. Og det må vi jobbe systematisk med hele tiden. Og det er jo kunnskap og kompetansebedrifter. Det er bedrifter som gir mer verdi på
på våre naturgifte fortrinn som på energi og som på maritim sektor, så det hvor vi har mye næring, men vi må også ha noe helt nytt. Mm. For vi kommer ikke til å ha nok av det. Mm. Og det synes jeg vi mangler litt i diskusjonen nå, og det må vi ha mer av. Vi må, jeg har sagt, kan helsenæringen være det? Kan det at vi har en stor offentlig etterspørrer være det? Kan vi i denne krysspunktet på digitalisering og teknologi finne nye næringer som, hvor vi finner en videreutvikling? Veldig få som vet hvor god vi egentlig har vært på en del av denne mikroteknologien, sant? Altså mikroarbeider på styringssystemer. Vi har næringer som har mulighet, men vi må jobbe med de store næringene som tradisjonelle, men vi må også ha en politikk for de andre. Mm. Jeg bladde Economist i går, juleutgaven, og der var det en veldig spennende artikkel om hva oljebaronene burde lære av rubber barons, altså av gummibaroner, mm-hmm. og hvor liksom noe som var så verdensdominerende ja. Plutselig blir. Og jeg lurer på om politisk, Erna, dette her også en tid for ny politikk, hvor vi går fra en tid hvor det egentlig ikke var så viktig å prioritere? Alle fikk, det var bare spørsmål på en måte akkurat hvem som fikk litt mer enn andre, til en tid hvor vi må prioritere veldig mye tøffere, og kanskje kan dette hjelpe oss å fokusere på noen av de tingene som du snakker om. Ja, altså vi kommer til å prioritere tøffere i Norge. Jeg tror årets statsbudsjett som selvfølgelig veldig preget av Ukraina-krisen, men det ganske mye annet også. Vi har økninger i folketrygden og utgiftene, det kommer til å komme mer av, vi kommer til å ha vanskelige valg knyttet til mange av disse tingene. Og så er det tilbake til det kjerneutfordringen vi i Norge er, vi skal skape et grunnlag i velferdsmessig for å finansiere det, og finansiere en ganske bra velferdssamfunn, et av verdens beste. Det krever et næringsliv med høy kompetanse. Så skal vi passe på at vi også moderniserer i offentlig sektor, for den andre store utfordringen vår kommer til å være mangel på arbeidskraft. Og den så vi nå i høst. Vi fikk, mange år så har vi jo sett at sysselsettingsandelen i Norge har gått ned. Altså færre har jobbet og flere har stått utenfor arbeidslivet. Ut av pandemien så kom vi ut med, og det var veldig overraskende faktisk, vi kom ut med mye høyere sysselsettingsandel. Vi har altså klart å få til noe gjennom pandemien, og i det og der må vi jobbe enda mer, og det dreier seg om å sørge for at barn og unge får den skolen som gjør at de ikke detter ut, at de får kjennskap til ny teknologi på et tidlig tidspunkt, at de blir motivert til å gjøre det. Jeg tror jo at dette er våre systemiske utfordringer, er at for mange unge velger sånne utdanninger som jeg har, økonom eller samfunnskunnskap, og litt for få velger teknologi. Og der så står vi i en mangel på liksom nok teknologer i vårt samfunn til det som er de store stegene fremover. Jeg skal være litt uenig med deg der, for jeg som teknolog ser at jeg har kjempestor behov for å lære meg masse økonomi, for å forstå hvordan teknologi og samfunn og økonomi spiller sammen. Men det jeg tror vi er veldig enige om er at jeg tror den tverrfagligheten som går at økonomer elsker teknologi og teknologer elsker økonomi, blir kjempeviktig fremover. Ja, og at leger og sykepleiere skjønner hvordan du kan digitalisering kan bidra til å gjøre det bedre, sant? Altså, det AI-teknologi kan gjøre på en del medisinsk behandling er jo helt fantastisk. Altså, jeg var og så på Radiumhospitalet for noen år tilbake igjen på arbeidet de gjør med sånn føflekkreft, sant? Som jo er en veldig dødelig kreftsykdom, sant? Og hvordan de gjennom AI-teknologi kan skape systemer for å identifisere farlige føflekker på et mye tidligere tidspunkt med mindre inngrep, og som jo kan gjøre at man er mye mer målrettet på de legeårsverkene vi har. Jeg tenker at det er sånne muligheter som åpner seg rundt disse tingene som vi kan gjøre mye, mye mer av. Jeg tror noe av det viktigste der vil være utrullingen og tilgjengeliggjøringen av den type teknologi, for samfunnsbesparelsen som man får der ved å ta disse føflekkene tidlig, vil sikkert lønne seg i forhold til å måtte behandle folk for kreft i senere stadier, men det er noe med den der sense of urgency for å få dette her ut og i bruk. Men det jeg er enig med deg, og jeg mener en av de største utfordringene vi har i Norge er jo at når vi ser samfunnsøkonomisk på ting, så har du gevinster, men hvis ikke det samtidig i det offentlige gir gevinst for de som skal implementere kostnadene, så får vi det ikke til. Og det beste eksempelet er egentlig at Norge på 90-tallet var verdensledende på telemedisin, veldig tidlig ute oppe i Tromsø. Vi har et veldig godt miljø, vi jobbet med mange prosjekter hvor man jobbet ute i førstelinjetjenesten med
den gangen mye dårligere billedgrafikk enn det vi har i dag, sant? Men man gjorde og brukte sammen med det, så stoppet egentlig hele den utviklingen opp, for det ene lå med, når prosjektene var ferdige, det ene var kommunalt ansvar, det andre var statlig ansvar. Og så det mange land som har tatt oss igjen på disse tingene. Og det tenker jeg et litt vårt ansvar å sørge for at vi tar vekk disse skottene på hvem som betaler regningen, og så klarer å jobbe over grensene på en bedre måte for å få ting til. Men der tror jeg at det veldig sterke overføringsmuligheter mellom det å forstå hvordan et selskap digitaliserer strategien sin og hvordan et land gjør det. For i selskap så det akkurat de samme stridene da, mellom budsjetter som det basert på tradisjonell verdiskapning og tradisjonelle oppgaver og identitet. Og så ønsker man å putte på noe nytt som bare en kostnad til å begynne med. Og masse risiko, ikke sant? Og så den verdiskapningen tilfaller hele bedriften, men ingen individuelle grupper i bedriften kan pynte seg med den, og da blir det vanskelig, med mindre noen fra toppen sier at dette skal vi gjøre. Ja. Og det å ha noen fra toppen som sier at dette skal vi gjøre, nå slutt å tulle med pasientjournaler, nå får vi det til på denne måten, let's go. Det høres veldig enkelt ut, men nå har jeg holdt på med pasientjournaler i 8 år som statsminister. Startet litt før oss, og vi ender, og nå det mye bråk i Trøndelag på den første store piloten. Det tar jo lang tid, og det veldig store. Jeg har nok lært meg litt om sånne digitaliseringsprosjekter over tid, at det gjelder å gjøre ting som du kan bygge på. Starte i det små, bygge på, bygge ut, ha teknologier som kan jobbe sammen. Fordi når prosjektene blir så store, så blir de så uoversiktlige, så får du litt større utfordringer. Jeg tror det vi mangler der, Erne, er et sett med styringsprinsipper. Litt sånn Amazon, for eksempel, bygger veldig komplekse løsninger, og det masse små løsninger der, men de har noe sånne pluggbarhet og kjøreregler for den grunnleggende infrastrukturen. Og det tror jeg en digitaliseringsminister, vår digidir, eller, altså vi burde være like besatte av nasjonal digital veiplan som nasjonal veiplan. Det er jeg enig med deg, og det var jo mange som mente når jeg laget en digitaliseringsminister en gang i tiden, at det var tull og tøys, og nå var det bare noe som fancy. Men jeg er jo opptatt av at du trenger, altså vi må tenke litt i offentlig sektor, at av og til trenger du å myke opp i forhold til siloene, og sånn, sant? Altså, ikke en statsråd har ett departement, du kan ha flere statsråder, du kan ha egne prosjekter innenfor det som du jobber. Og jeg tror vi fikk til ganske mye akkurat i den perioden. Og jeg ser jo nå at altså, noen sånne ting som blir laget, som for eksempel medfinansieringsordningen innenfor offentlige budsjetter, den nå kuttet på. Det betyr at hver enkelt liten etat i staten kunne, hvis de hadde et godt digitaliseringsprosjekt, men det var ikke stort nok til at det liksom ble prioritert i en budsjettsammenheng, så hvis de skaffet en del av pengene selv, så kunne de få en medfinansiering fra en sånn pott som var laget i budsjettet. Når du kutter på det, så får du mindre av disse små tingene. Og så er jeg enig med at vi må ha de store fellesbitene. Så var jeg litt, jeg vet i hvert fall at Nikolai Astrup var veldig fornøyd med at denne, hva heter denne spin-off modellen som han bygget opp, de vant jo en global eller en europeisk pris her rett før jul. Det var veldig, veldig gøy å se. Som, sant, at innovasjon i offentlig sektor mellom offentlige aktører på å jobbe på en annen måte faktisk kan bidra til at du blir sett på Norge som å være veldig foran på løsninger. Jeg tror noe av det som Nikolai fikk til, og som er virkelig beundringsverdig, er egentlig å bygge opp et slags selvtillit i offentlig sektor, og jeg opplever norsk offentlig sektor som en av de mest fremoverlente i verden når det gjelder digitalisering og partnerskap på tvers av et startup, sektoren. Ikke spin-off, jeg visste at jeg sa feil. Startup, ja. Ja, nei, men hvis vi bare starter for eksempel med helse, ikke sant? Der har vi noen veldig raske demografiske endringer. Antall gamle i forhold til antall unge, snu prosentene, 60% versus 40% om 2-3 år, ikke sant? Antall demente, hvert 10 år dobles. Antall de som kommer til å bo hjemme, men trenger hjelp. Så dette har noe med verdens største luksusproblem som vi lever i et av verdens mest velferdsbaserte land. Og hvis man skal få til budsjettene til å holde for vår alderdom, så må man enten tjene 2-3 ganger så mye som land, eller så må man være veldig, veldig mye mer effektiv.
og du må gjøre litt av begge deler, og så må du skaffe folk, og det er faktisk, jeg synes ofte snakker vi om pengene og hva det er, men det folk først og fremst glemmer er at vi mangler folk. Altså en helsesektor som kommer til, med de anslagene vi har fremover, til å skulle etterspørre så mye folk i helsesektoren, som liksom en tredjedel av alle som i ungdomsskolen eller annet, det kommer vi rett og slett ikke til å klare, for det vi skal også ha verdiskaping og annet. Det betyr jo at vi er nødt til å jobbe med hvordan teknologi, vi er nødt til å jobbe med å se på hva gjør at de fleste av oss kan klare oss mest mulig selv fremover. Og det dreier seg om ting vi vet veldig mye om i dag. Vi vet at hvis du har vært på sykehus og blitt behandlet, så er faren for at du havner på et sykehjem større etterpå. Ikke fordi du ikke blir frisk av det du blir behandlet for, men fordi at det å ligge på sykehuset når du er eldre, betyr at muskelmassen, alt det andre, sant? Altså du blir mer skjør, og hvis ikke du trenes opp igjen etterpå, sant? Til å klare deg, så er det større fare for. Det dreier seg om sånne ting som at altså vi må bare liksom lære å gjøre det. Og så er vi ikke det første landet hvor folk blir eldre i. Altså jeg har vært et par ganger i Japan, og har også sett på eldreomsorg i Japan, og det er klart, du ser jo, det er jo et land som faller i befolkningssammensetning nå, sant? Og hvor det er veldig mange, de har spist så mye fisk, vet du, og lever så sunt at de er blitt ganske gamle. Og de har jo mye teknologi, og de jobber mye med det. Men det er klart, de må mobilisere mer ressurser, de også, så må vi finne måter å koble disse tingene sammen på. Så er det heldigvis sånn, at selv om vi blir mange flere eldre, så blir vi ikke så mye sykere. Sant? Det er bare det at vi forskyver tiden vi blir syk på, altså sluttfasen du er syk på. Og det betyr egentlig at, selv om andelen blir større, så er det jo sånn at det er veldig mange gode år. Og jeg tror vi må stille oss det spørsmålet, skal alle de gode årene være utenfor arbeidslivet? Eller bør flere være med i arbeidslivet litt lenger? Helt enig med det. Og det er jo det å feire de som faktisk har lyst til å stå i arbeidslivet, og som kanskje på den måten bygger også sin helse, og driver med veldig viktig kunnskapsoverføring. Eller vi kan ha en mye større frivillig sektor hvor folk gjør et bidrag den veien, og kanskje finner vi en blanding mellom jobb og frivillig sektor, altså litt sånn hvor du kan jobbe litt i frivillig sektor, jobbe litt andre former. Men jeg tror ikke vi kan tenke oss et samfunn hvor du skal være pensjonert 30-40 år. Altså min bestemor ble nesten 103 år gammel. Hun hadde vært mye hjemmeværende da hun var så gammel damen at hun var der, jobbet litt med sin mann og litt sånn. Men klart, hennes periode som enke etter at min far var 40 år, altså etter min morfar døde, og hun var pensjonist i hele den tiden. 40 år som pensjonist er ganske lenge. Men hun var jo veldig aktiv da, og gjorde ting. Men jeg tror vi må enda mer tenke at altså vi må finne litt fleksible løsninger for å mobilisere litt av den arbeidskraften. Og så må vi tenke på hvordan vi sørger for at folk da i den alderen ikke også får tilgang på en teknologi som hjelper dem uten at det blir for vanskelig, sant? Det er jo et helt nytt marked for mange teknologer å tenke på de som begynner å få litt mindre førlighet, ser litt dårligere, sant? Det er jo også en businessmodell i å se på hva kan vi hjelpe der. Jeg tror dette her blir kjempespennende, også for samfunnsviterne. Vi har nå før jul med våre gode partnere i Try laget et webinar om denne nye AI-teknologien som heter ChatGPT. Mm. Og den er veldig morsom, fordi det er dype læringsalgoritmer anvendt på tekst og på skrevet eller verbalt språk. Og AI kan generere tekster som er like gode eller bedre enn det menneskene skriver. Og du kan ikke lenger kjenne igjen om det er maskin eller menneske. Tenk hvor forferdelig det blir for sensorer på eksamen. Men det gjør at sensorjobben blir kanskje noe annet enn det har vært tidligere. Ikke sant? Og tilsvarende finnes det etter hvert. Jeg synes det morsomme der er at det har gjort det så synlig hvor langt man har kommet med AI. Ikke sant? Og diagnostikk gjøres på samme måte. Bildegjenkjenning, biler som kjører selv, alt dette her, det er bare AI anvendt på bilder, ikke sant? Og da blir det spørsmål på en måte, hva skal de nye jobbene være? Og litt sånn jobbverdi og jobbverdighet. Og der er det kanskje noe man kan gjøre, for vi vet at vi trenger mer lærere, mer sykepleiere, og kombinasjon av disse pensjonister, frivillighet, i forhold til det vi virkelig trenger. Og vi trenger å tenke gjennom hva som da er utfordringen i vårt samfunn fremover. Ensomhet er en, altså Storbritannia hadde jo i
for et år siden en egen minister med ansvar for ensomhet, eller ansvar for å jobbe mot ensomhet, sant? Og det, jeg vet ikke om det er svaret liksom, å ha en minister, men jeg tenker at det å ha fokus på liksom, de nye utfordringene, sant? Jeg må jo si det var litt sjokkert når jeg så at eldre menn over, altså menn over 75 var overrepresentert i selvmordsstatistikken i Norge. Hva er det som gjør det? Jo, det er kanskje det at du kommer deg mindre rundt. Du har mistet ektefellen din, sant? Du blir mindre følelig. Du har kanskje hatt vennene dine på jobben før, og du ikke er der. Og det der er noen nye samfunnsutfordringer som vi må passe på. Og der tror jeg jo at det er mulig å tenke at vi kan jobbe annerledes og mobilisere kanskje flere av sin eldre befolkningen for å gjøre det. Mm. Økonomen Erna, jeg må spørre deg litt om renter og inflasjon også. Vi kommer fra en tid hvor vi har vært vant til nullrente, nesten nullrenteregimer. Det er en morsom bok av en som heter Ray Dalio, som heter Principles for Dealing with the Changing World Order, som går veldig på dette med disse sykluser, ikke sant? Hvor det er perioder, etter revolusjon kommer det bygging, og så kommer det en slags modning, og så kommer det litt sånn forfall av systemet, og så kommer det krise og revolusjon på nytt. Og vi er nå i en sånn krise. Og Norge er en åpen og relativt liten økonomi. Mm. Og når USA har inflasjon på over 10%, når mesteparten av Europa har det også, hvordan skal vi klare oss gjennom dette, og hvilke muligheter ligger for oss? For vi er litt sånn antisykliske i forhold til energipriser og så videre. Det er godt mulig at dette er en kjempemulighet for Norge. Det kan være mulighet. For det første så er det viktig å si at null rente er jo ikke bærekraftig over tid. Du skal ha avkastning på pengene for at du skal få det. Og alle visste at vi kom til det. Altså vi drev jo evig på og sa til folk som kjøpte seg leilighet og sånn, dere må tenke at dere skal betjene 5-6% rente, for det kanskje er mer naturlig rentenivå for. Men nå begynner vi å nærme oss det rentenivået som jeg mener som på en måte kan forklares med at vi hadde alt for lav rente en periode. Men jeg tror jo også at utviklingen i norsk økonomi og verdensøkonomien kommer til å gjøre at renteøkningene stagnerer litt. For det blir vanskelig når det blir mer slekk i økonomien å forsvare økt rente. Vi har et veldig tett arbeidsmarked opp til nå. Men det som jo energiprisene pusher jo veldig dette, og i USA er det også mangelen på arbeidskraft. Sant? Det har fått en tilbaketrekning av arbeidskraft i USA som har vært interessant å se, at du må rett og slett jobbe med det som i hvert fall jeg som min del av måten å tenke økonomi på, dreier seg om å tenke mer på delmarkedene, hva er det som skjer, sant? Kan du mobilisere mer arbeidskraft, kan du gjøre det, så er presset på renten mindre, da får du mer arbeidskraft inn i arbeidsmarkedet, og du tar ned det innenlandske presset på det. Så tenker jeg vi kommer til å gå en litt roligere arbeidsmarkedssituasjon i møte akkurat dette året. For det at noen bransjer, renten virker, men også boligprisene faller, så stopper en del prosjekter opp. Regjeringen har stoppet mye bygging og anleggsvirksomhet gjennom det budsjettet de har lagt frem. Da blir det kanskje litt mer slekk i noen deler av dette arbeidsmarkedet. Så tror jeg jo at dette utleieforbudet kommer til å gjøre at det blir litt vanskeligere også å skape arbeidskraft i noen av disse bitene, som igjen kan gjøre noen ting dyrere, men i sum så tror jeg nok at vi kommer i en annen situasjon. Og det er en mulighet selvfølgelig, for det får du litt mer slakk i arbeidsmarkedet, så vil man kanskje kunne se på områder hvor man moderniserer mer, og at man får folk til å gjøre de prosjektene. Og jeg tror jo at det er viktig å huske at i en sånn krise som dette, så er dette med langsiktigheten, som jeg sa innledningsvis, at du må tenke over ikke bare de kortsiktige tingene, de langsiktige tingene. Og derfor er det aller viktigste at vi får orden på disse skatteendringene som kommer i høst, sånn at folk vet hva slags beslutninger. Vi kommer til å få enormt behov for kraft i årene som kommer i Norge. Vi hadde i gang ganske mye, vi la om kraftbeskatningen på vannkraft i 2020. Vi så mange nye prosjekter på vei, stoppet opp på grunn av usikkerheten om beskatningen nå. Nå håper jeg liksom at det skapes ro fremover, at vi finner løsninger som gjør at vi får bygget ut mer kraft på en rask måte. Mm. Så det er mulig, for at vi trenger, det er noen sånne innsatsfaktorer som stopper en del utvikling akkurat nå. Mm.
Og samtidig så kan ikke vi vente til det går over, for verden går videre. Det er nå det skjer, og det er et eller annet med Norge. Jeg som innvandrer beundrer egentlig nordmenn mest når det er litt tøffe forhold rundt dem. Jeg har inntrykk at nordmenn er best når det gjelder. På en måte, vi trengte kanskje en litt sånn... Ja, altså jeg følte ikke vi trengte dette etter pandemien, for å si det sånn. Det tror jeg skal være ærlig. Jeg tror for mange folk følte at det der var, pandemien var krevende på sånn, og alle ønsker seg en restart. Men det klart, vi må kanskje komme tilbake igjen til å forstå litt disse, vi var i en unntakssituasjon gjennom pandemien. Nå må vi forstå disse makroøkonomiske rammebetingelsene. Så må vi skjønne hvordan vi kommer tilbake igjen på track med det som det store prosjektet, nemlig å skape oss et velferdsgrunnlag som vi kommer til å bli likere andre land, sant? Altså, fordi at oljen og gass kommer til å gi oss mindre inntekter fremover. Og da må vi på en måte konkurrere på en annen flate. Og jeg mener jo at det kompetanse og kunnskap på et litt sånn bredde nivå. For jeg mener jo kompetanse og kunnskap i Norge dreier seg om gode yrkesfaglig utdanning, det dreier seg om høy nivå på teknologi, men det dreier seg også om den snekkeren som faktisk gjør en skikkelig god jobb, eller den industrimekanikeren som kan fortelle ingeniøren at ja, men kanskje det er bedre å gjøre det på denne måten i praksis. Sant? Så det er jo litt den store. Og så er nordmenn god på skippertak, ja, og så er det jo en litt sånn grunnleggende gründerholdning som ikke alltid kommer til utløp i Norge, men i krisetiden så ser du at omstillingen er god, mange klarer å tenke nytt og skape nye bedrifter. Og det tror jeg har litt å gjøre med at vi har et litt godt sikkerhetsnett å gjøre. Vi skal ikke bare si at det er fordi at nordmenn i seg selv er god, men du har litt mer trygghet med de velferdsordningene vi har, og det må vi sette pris på. Helt til slutt så har jeg lyst til å si 2-3 ord om hva har vi lært av pandemien. Og jeg vet ikke om det har blitt gjort sammenligninger av hvordan forskjellige land har kommet seg gjennom dette her, men mitt inntrykk at Norge gikk gjennom pandemien på første klasse. Jeg ser ikke den enorme ødeleggelsen av samfunnsverdier ved at i USA på 3 uker etter nedstengningen i New York-staten, så var det flere selvmord, ekstrem hjemmevold, alkoholisme, narkotikadød, enn på 3 år sammenlagt før det. Ikke sant? Og man har printet penger, men det er ekstremt ulikt utfall på landet. I Norge så er det veldig få av oss som måtte selge huset eller se sine kjære dø, fordi det var ikke noe hjelp å få. Vi har kommet oss gjennom det relativt, egentlig veldig bra. Det, altså, lærdommen er jo at jeg pleier å si hell i uhell når jeg bespurte om disse tingene, at vi fikk veldig når 12. mars 2020 så var vi nummer 4 i verden på registrerte covid-tilfeller. Vi har endt opp rundt 100. plassen før denne siste runden hvor vi liksom nå egentlig ikke registrerer covid på samme måte, men vi gjorde og det var jo fordi at alle som hadde vært på vinterferie som kom hjem, og så ble de oppdaget når de kom hjem, og så fikk de ikke smitte så mange rundt, og så, sant, for det var karantene, og fordi vi stengte ned Norge og gjorde de tingene vi gjorde. Og det gjorde jo at det var flere land som hadde underdødelighet i 2020, men vi var det eneste landet i Norge som hadde underdødelighet i 2021. Nå har vi overdødelighet, for det er jo en del mennesker som har levd litt lengre da, på grunn av at smitteverntiltakene har gjort at de ikke blitt syke av andre ting. Og når du ser på, det er veldig mange som tror at vi brukte veldig mye penger under pandemien i forhold til, men så ser på listen over de, så brukte de nordiske landene, blant de utviklete landene som brukte minst penger. Vi brukte mye penger historisk sett på å gjøre det, og oljepenger, men vi brukte mindre på det. Og som sagt, vi klarte også, i stedet for veldig mange land som ga veldig mye bare sånn kontantytelser ut, så ga vi også en hel del penger til videre utvikling av næringslivet. Så jeg tror nok i sum at vi har lært noe av viktig å være tidlig ute med å fatte beslutninger, at du kan tørre å ta tak, og så har vi masse læringspunkter om ting vi ikke gjorde bra, sant? Og ting vi ikke fikk helt til, og ting som kunne vært bedre. Men det ville være etter enhver sånn stor krise, sant? Og det er jo det viktige vi skal gjøre. Det er jo når du i fullskala står i sånne ting, du ser hva som fungerer godt og hva som ikke fungerer godt. Men de nordiske landene samlet sett har kommet bedre ut, og vi kom bedre ut på dødstallene gjennom de 2 første årene. Da. Og så tenker jeg at lærdommen om å huske i krisetider så må det du gjør på kort sikt være riktig for lang sikt.
Og jeg tror jo det var riktig å gi penger til bedrifter. Så det også var riktig å gi, vi har jo blitt uttenkt for noen sånne bedrifter som fikk penger på våren, og så gikk de med overskudd til jul og sånn, og at det tok ut utbytte og sånn. Men vi stengte ned. Og jeg tenker at noen bedrifter kunne ha fått en helt annen situasjon hvis vi... Hvis de da hadde gjort de tiltakene de måtte gjøre, hvis de ikke hadde fått litt støtte til å opprettholde liksom, og betale for de faste utgiftene. Og selv om du da går med litt overskudd, så er ikke det mislykket eller dumt. Det er faktisk riktig at vi betaler for at du må gjøre den samfunnsinnsatsen. Mm. Erna, helt til slutt. Hvis det hadde fantes en slags politisk julenisse, og man kunne ønske seg en ting for 2023 innenfor politikk, eller kanskje på en annen måte, hva det viktigste du skal jobbe for? Ikke sånn som leder for Høyre, men du, hva det du har lyst til å få til i 2023? Altså jeg mener jo at, egentlig må jeg si to ting. Det ene er å redusere det jeg kaller det som er politisk usikkerhet. Altså usikkerheten skapt av politikk internt i Norge det siste året. Det mener jeg er viktig å gjøre. For jeg synes jo at vi har vært så godt i gang med store investeringer som vi skulle bidra fremover, som er satt litt på vent, så jeg håper liksom at det kan reduseres. Så er det andre, det er jo det jeg egentlig alltid har brent for, det er at det er for mange som står utenfor arbeidslivet. Og at det at vi får til gode, effektive tiltak som hjelper folk tilbake igjen, og en forståelse av at selv om du har psykiske utfordringer, selv om det er vanskelig, så er det å kutte ut og jobbe, det er kanskje det dummeste du gjør. For da får du alt for mye tid til å sitte og grunne på det som er vanskelig i livet. Jobb er sunt. Men det må posisjoneres ut på en god måte. Tusen takk for en god prat, Erna. Bare hyggelig. Takk for at du lærte med Learn. Husk at du må registrere deg på learn.tech for å få personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer.